sammen, og jeg har akkurat kommet fra Trysil. Vært veldig dårlige forhold her vi bor i Hurdal, så har vært avhengig av å reise hele tiden, så stort sett vært borte 4-5 dager i hele uka. I uka har vært hjemme et par dager og reist igjen. Status per i dag er jo at det er vel 500 som egentlig er mer eller mindre ute. Ikke for at de ikke er i trening eller sånn, men av de 18 jeg trener, så skal jeg ut med 5, og jeg har vel egentlig tatt ut de 5 nå, og det er Java, Otello, Rån, og Lady og Dime er vel... Dime vet jeg ikke riktig ennå, han er stoler ikke helt på han. Java, hun er en veldig god hund, kjempebra leder, skal gjerne ha ta med, men jeg ser det på henne etter all trening at hun er ikke så veldig bekvem med all den treningen, og jeg er egentlig ikke bygd for et 180 mils løp som er dit for henne. Otello, han er en av de mest ivrige hele tiden, og står alltid og bjeffer og er klar uansett, men jeg ser han har vært litt kjørt etter litt lange turer og sånn, og mistet ganske mye vekt, derfor velger jeg å egentlig ta han ut. Han gikk... Korte femmen i fjor, og en av de beste på spannet til navnet her. Rån er en taksønn som jeg har lånt av Ingrid og Bjørn. Vært litt sånn hunkete i det siste, har en liten sår biceps. Og vil helt sikkert være bra igjen til jeg skal starte av dit, og jeg vil velge å ta ut hunder som har vært helt dønn skadefull innom hele sesongen. Lady er en av de nye hundene som ikke har vist noe egentlig, veldig god hund. Hun også har vært litt sår i bicepsen. Hun kan gjerne gå 20-25 mil på en sånn trening, men blir litt småvalgt da. Og vil også sikkert være helt fin igjen til hun skal gå femen, og er ikke noe gærent med henne nå sånn sett. Men som sagt, tar ut hunder som har vært helt skadefri. Dime, han var den beste finnmarksløpet i fjor for Benoit. Han har gått gjennom Iditarod, og han er veldig god. Men det er en hund jeg ikke stoler helt 100% på. Så det er et spørsmål der med han om han skal være med eller ikke. Men han er vel en av de som kanskje går ut. Og ellers de som er igjen da er jo Sabena, Dixie, Bajas, Rolex, Bella, Ruby, Føn, Baloo, Hjalmar, Ice, Boogie, Ivri og Bruno. Bruno ble byttet med langbønn med Kjetil Bakken. Og gikk Finnmarksløpet for Yngve Fagerli i fjor. Det er en veldig... Veldig solid hund, gikk på det lange femen og Finnmark i fjor, og er klar bestandig, og det er nok en hund som blir med meg til å ha dit. Og de andre her er jo hunder som alle har vist nå. Det jeg kanskje savner litt på spannet er de store personlighetene som jeg har hatt før, sånn som Kvitsåk i fjor, Sox som er blitt gammel, og Blue. Som også er blitt gamle, sånne personligheter som gjør noe ekstra ut av seg, de mangler jeg egentlig. Jeg synes jeg egentlig ikke har fått fram det. Rolex er en av de typene der, men han er ikke en sånn typisk finisher i Iditarod. Ellers er disse andre hundene dønt solide og ikke vært noe gærent med eller hadde vondt noe sted. Hundene er per i dag veldig glade og fornøyde. Det er ikke noe trøkk i spannet. Jeg har med vilje holdt på å trene litt lengre utover før jeg egentlig skal begynne å slippe på. Nå er jeg egentlig ferdig med det meste av den treningen som skal gjøres. Så de kilometer jeg har nå, dem er egentlig puttet i banken, og jeg begynner oppladningen mer eller mindre nå. Nå blir det jo Hallingen nå til helgen, hvor Benoit skal kjøre, og jeg håper de er litt mer gira nå enn jeg var på Gaustad Marathon. Benoit kjørte Gaustad Marathon og var egentlig veldig fornøyd med hundene, men det var liksom ikke noe ekstra. Men det skal det ikke være nå. Det er egentlig ikke dette her som er målet. Det er jo egentlig Iditarod, men på femårsløpet, der bør jeg være. Og jeg tror egentlig at jeg er der også. Så egentlig så har jeg begynt oppladingen egentlig nå. Nå blir det Hallingen, og så blir det bare korte turer og en lang tur. Litt lengre tur før femen. Så... Jeg synes det ser egentlig bra ut. Hunna er jamne, de er glade og fornøyde, og det er egentlig bare oppladingen som gjenstår. I Femund så regner jeg med at Bente eller Pete, hvem som skal kjøre, det vet jeg kanskje ikke, men
blir veldig tøffe. Pete har jo et kjempebra spann i år. Han har jo veldig bra trøkk i spannet sitt, og Bente må være en av favorittene der. Ellers må vi alltid regne med både Ralf og Bjørnar, og Fjestan er vel en outsider. Alle vet vel at Fjestan har trent veldig bra i år. Ellers så har vi noen jenter som jeg regner med, og Hilde, både Hilde, Erle og Nina kan jo også være der. Så det er, kvaliteten i dag på spanna i Norge er jo blitt kjempebra, og det er seier eller topplassering i femmersløpet, det kan man ikke lenger bestille. Så det skal bli interessant å se nå i femmen hvem som vil være der. Men jeg regner med en del av de erfarne kjørerne er der. Det er Ruby. Gikk ikke Arditoen i fjor, gikk Finnmarksløpet. Ruby, hun sår i håndleddet etter Gaustad Marathon og sleit med det resten av sesongen. I år har vært helt dønn strøken. Første året hun gikk Arditoen med Bjørnar, så åta som en hest og jobba som en hest fra start. Så hun har greid seg veldig bra og har kalt seg hester og er en hvis ikke det skjer noe drastisk, så er hun at hun blir med til Arditoen. Det er veldig hardt arbeidende hund. Ja. Gå foran og har alle kvaliteter. Ellers så går mye av tiden nå til å planlegge Arditro. Det har jeg sendt over personlige effekter og sånn. Det har jeg sendt over for 14 dager siden. Nå skal vi ut på de forskjellige depoene. Flyreise er i boks og skal betales gjennom det vi nå. Vi kommer til å reise fra København. Og til Seattle, og fra Seattle til Anchorage, og den skal være i boks. Ellers så skal Sigrid som pakker for oss, og som også skal kjøre Arditro. Hun reiser nå fra Anchorage en eller annen nå, og skal begynne å pakke depoer og sånn som skal ut. Og, så det går en god del tid til å planlegge sånne ting. Så, ellers så har jeg kjøpt en ekstra slea der nede, som blir stående, en hanskattslea som jeg skal ha som reserveslea i Arditro. Jeg fant ut at det var faktisk enklere enn å bringe med seg en par slea frem og tilbake hver gang. Så jeg tror og håper at ting går som det skal. Sånn økonomisk så kanskje jeg slipper å låne noen penger over. Nå fikk vi en rekkekasse på den bilen vi har der nede, så nå fikk vi en stor utgift der nede. Men jeg håper fortsatt at jeg skal slippe å låne noen penger der reiser over. Hun er ikke en så veldig stor tisse, men det er en av mine favoritthunder, fordi at hun er alltid bare glad uansett. Altid klar og glad, godt humør, akkurat som en langdistanse hun skal være. Ellers så trenger vi noen til å skrive og sende noen bilder fra Alaska. Jeg kjører løpet der nede, og hvis det er noen som er rundt prosjektpunktet som kan gjøre det, så må de gjerne gjøre det. Da må de bare gi beskjed til webmaster i Norge om at de er interessert å gjøre det. Det var hyggelig hvis noen kunne gjøre det. Dette her er Benoit sin hund, Bali, etter Masi til Bjørnar. Det er en artig kar. Ja, kul. Ja, det er veldig kul. Så det er den valpen Benoit har fått av Bjørnar. Det er nok øyesten til Benoit. Ellers så kom det jo snø i natt. Så var det faktisk mulig å trene hjemmefra, og det gjør jo jobben litt enklere når du tenker på Femen og Arditro og alt det der, og slipper å reise bort for å få trent. Så jeg håper den snøen som har kommet nå blir liggende, og at det kommer litt til, og da vil vi ha så da fine forhold her vi bor. De er stinne av trening, men de er veldig godt fornøyde, så det synes jeg ser veldig bra ut også. Etter alle treninger de har fått nå, det er jobben er gjort, for å si det sånn. Så sånn sett er jeg ikke noe redd når jeg reiser ned nå. Jeg vet kanskje at jeg har gjort den jobben som skal gjøres i forhold til, og så får det bli som det blir.